Velkommen til en ny video, dere. I dag så skal vi storhandle, og det er snødd her i Løten. Jeg tenkte det jeg skulle ha med dere på A Day in My Life. Så leave a like hvis dere liker slike vlogs. Og så ta gjerne abonner hvis du er ny og følg for det også. Så vi skal på Coop Ops nå, og ete både middag der og ja, handle inn. For jeg tenker jo egentlig bare stakkast når vi er kommet dit. Først skal vi plante flasker, og så blir det mat her. Det er litt kjipt å komme fra Horten til masse snø her da, men det har vi snødd i Horten og hørt, ja. Men vi har liksom vært helt bare der. Varmt og ikke noe snø. Hei hei! Det er 260 grams hamburger med nye uten ost og bacon. Takk skal du ha. Stilte med den burgeren. Nå skal vi skrive handleliste. Så vi driver og ser etter noe sånn tilbud og litt slik. Midlab. Se så søt. La den for liten og la den for stor. Det mangler jeg noe sånn her. Du skjølger. Nei, du har fire flasker som står der, så jeg tror det er vanlig. Ja, men det er sjampo. Jeg kan ikke vaske kroppen med sjampo. Jeg skal ha et Sky High mascara. Digg. Så jeg stiger til Simen. Man har satt frem stiger i hver avdeling bortover her. Til lave mennesker. Det er første gang jeg har sett i butikk, tror jeg. Sjæl, altså. Sånn som hvis du skulle ha dumlesjokomelk. Så er det du. Den er sånn vegan power. Ja. Glutenfri. Er det bare det at den er glutenfri? Vegan. Det er ikke vanlig melk. Det er sånn havre, er det. Havremelk er vondt. Det vil jeg ikke ha. Ellers takk. Peanut. Ostepopp. Peanut flips. Det er snacks med mais og peanutter. Jeg har lyst til å prøve. Skal mor ha noe å kose seg med i helga? Blir det en blank eller to? Makroner er ikke min favoritt, men de ser så gode ut. Har du smakt på Totenkringler? Nei. Se. De ser gode ut. Det ser som en bolle. Den ser gode ut. Oi, er det hjemmelagde gisler? Det glemte jeg å ta med til deg. Det var det jeg fallet med. Ja. Den skal ha til meg. Fish taco. Nei. Jeg bare kødde. Ok, har de kommet med ny? Ja. Jeg er veldig glad i den sjokolademelk og proteinmelka de har i Kakao Vanuys. Jeg har ikke testet de her. De her gyrespølsene skal vist være insane gode. Jeg har ikke smakt dem før. Den pølsa jeg skulle smake ble spist opp. Den skal jeg ha. Se på de der, den burger du bare varmer i mikroovnen. Men den her er kveldsmaten med. Det er grøt, så det er ikke jul nå. Jeg et hele grøt hele året, vet du, for meg er det jul hele året. De er svindyre, men de er greie. Ja, jeg får se hvor dyrt de er. Det er dyrt, ja. Det er dyrt. Skal vi lage sånne rekemukbang? De har kommet inn nå, fordi vi har vært der flere ganger før. Men den der ser jo ikke god ut når den er så mye luft i en pakke. Den ser som om den er tæret. Ikke les innholdet. Og jeg savner å ha på meg litt bryn, for å si det slik. Jeg har ikke sminket meg noe i dag, jeg bare kjørte på. Så jeg skal trene og etterpå, og så blir det dusjer etterpå. Da gidder jeg ikke å kjøre på noe sånn der sminke. Nå skal vi finne noe mer kveldsmat. Øy, pinnekjøtt. Pinnekjøtt er sykt digg. Jeg foretrykker. Skal vi ha kylling eller kyllingfilet? Vi kjører kyllingfilet i airfryeren. Bretagnesås. Så bare sånn ferdiglag, så er den målgod, altså. Målgod. Liker dere pinnekjøtt eller ribbe best? Jeg spiste så lite pinnekjøtt i år, jeg skulle gjerne hatt litt til. Det der er sånn seriøst barndomsburger, jeg spiste det mye som barn. Veldig mye. Grandis til fredag. Jeg tror jeg kjører en sånn liten sånn, en sånn der. Den sånn her tror jeg at jeg har. Se her, de har cola til 59,90. Det er en sånn her pakke. Og så betaler de selvfølgelig for, håper jeg, frakta for panten også. Men det er da 12 stykker. Og det er ganske billig, så jeg tar med en sånn. Nå ble jeg lurt. Den her funker. Skal noe kveldsmat eller noe sånt, tar du på en halv sånn her. Nice. Ikke rivende alt her nå. Og dette var ikke tilfeldig at jeg regnet den, for dette er fra Løyten. Det er flåklypa is. Det har vi smakt før, på kanalen min. Ja, men det er flere her. Det var svære søtpoteter. Vi trenger mais. Det har jeg to bokser av hjemme. Nå trenger vi løk og salat, så er vi dønn. Oi, oi, oi. Her har vi snacks. Sjekk de druene der, da. Den skal jeg ha. Sånn hvis jeg blir søtsugende eller noe sånt. Nå har vi mat for hele uka, pluss mandag neste uke. Så det her er bra.
jordbær med sjokolade er skikkelig digg. Simon fortalte meg at han ønsket seg sånn der til bursdaggave nå når han har bursdag. Så jeg tenkte jeg skulle kjøpe enten den til han eller den. Hva tenker dere? Hvilken av dem? Hello Frozen dama der. Hello, der er meg nå. Ser dere likheten på meg, det er dovendyret. Favoritt Pokémon. Gud, den kitten der så gravid ut. Why though? Har en ballong under... Ja, ok, greit. Nå har jeg bestilt flybillett til Molde da, så nå skal jeg til Molde i slutten av februar. Eller det blir ikke slutten engang, det blir midten av februar. Og jeg har bestilt den, så nå er det liksom sånn ingenting som er sånn... We are going to go to Molde. Aldri vært der før. Spennende. Mars, Snickers og Twix. Twix smakte jeg faktisk i utlandet første gang fra isen. Snickers er jo digg. Mars tror jeg faktisk ikke jeg har smakt. Den cola-isen der også er superdigg. Jeg har veldig lyst til å kjøpe med meg en sånn der egentlig. Det er min helgepost. Det ble ikke så dyrt, det ble rundt en tusenlapp hver. Det handlet jo ganske mye, så. Det handler for deg hele uke, da. Jo, men det er fortsatt dyrt på en måte på 2000, når vi har bare to. Men, til gjengjeld igjen, så du er ikke så glad i å spise det samme to dager på rad. Så vi må liksom på en måte variere litt innhold. Så må vi tenke på at vi kjøper en del light-øl også. Det er ganske dyr øl. Kommer du deg over en snø her, da? Jeg er klar for sommer, jeg er klar for syden, da. Kan vi ikke bare åpne opp sånn at vi kan dra og bare... Alle sammen bare kan bli smittet uansett. Det er det som skjer. Det er det som skjer nå. Gud av meg. Ok, da tar jeg vi og kjører hjem. Det er så glatt på veien nå. Det virker som om vi ikke har strødd noe. Og så snakkes vi når vi kommer inn døra. Da har vi kommet hjem. Snør en del, så her blir det nok mye å måke i morgen, ja. Sånn, da har vi fylt på matbordet. Vi skal ha taco, vi skal ha dolmios, kveldsmat, poteter, kjøttdeig, knekkebrød, pizza til fredag, baguett, blomkål, ja. Så har jeg liksom kjøpt et par yt, pleier å bruke det de dagene jeg ikke klarer å få i meg nok proteiner på grunn av treningen og sånt. Snacks som da er litt druer, og så trenger jeg noen poser og sånt hjemme, og ganske billig. Den her tenkte jeg skal kanskje bruke en annen gang i noen bakverk, for jeg finner jo ingen andre steder sånn der delt sjokolade. En liten iste, og så kjøpte jeg også en sånn svær Coca-Cola som ligger ute i gangen der. For å rydde det her inn da. Hallo, jeg glemte jo faktisk å vlogge. Jeg driver med sånn hjemmetrening hos Simon nå, siden jeg ikke har tilgang til treningssenteret her. Jeg gidder ikke på ekstra. Det er bare hjemme hårdt når jeg trener styrke og sånt. Og kom jeg plutselig på fader, jeg vlogger jo i dag. Så jeg er sånn halvveis inn i økta nå, jeg bare fant noe sånn randomly. Så dere kan jo selvfølgelig være med på resten. Jeg skal ærlig innrømme at jeg faktisk har mye mer sansen for å trene på treningssenteret enn her. Men let's go! Da ble det sånn 27 minutter. Når jeg trener på treningssenter, så trener vi cirka en time. Det som er forskjell her på treningssenter er jo det der. Der er det jo manualer og det ene og andre. Det har ikke jeg her, men jeg vurderer faktisk å kjøpe meg noen manualer som jeg har her. Så jeg kan bruke dem også til å trene med hjemme. Nå skal vi straks gå tur. Jeg er ikke helt fornøyd med treningsøkta. Det kan være at jeg prøver å trene litt mer armer etterpå. Vi får se. Sjekk det snør da. Nå skal vi ut og gå en time, nettopp så fint klart å få tilbake pusten etter å sprelle rundt på gulvet som en sånn laks. Det må ikke måke her, så... Og jeg går i joggesko, se. Jeg tror du går løten med den, altså. Ja, du kan godt gjøre det. Kunne jeg måke litt her, da? Jeg bruker jo ikke penger på det, i hvert fall, i løten. Jo, i morgen så er det nok måke. I morgen, ja. Det må ikke måke. Ja, det tok jeg 11 på kveld. Det må ikke måke her hele dag. Jo, det må ikke måke. Nei. Da er vi i Løten sentrum, stille og rolig, men det har gått sånn 50 minutter nå, så straks hjem spiser jeg kveldsmat. Jeg er i hvert fall litt sulten, for å si det slik. Jeg blir jævlig sulten etter å ha trent. Det er sånn hver gang jeg bruker kroppen litt sånn heftig, så blir jeg alltid sulten. Vet du hva vi snakket når jeg kommer hjem? Vi er hjemme igjen. Jeg glemte helt å vlogge at jeg spiste, men nå har jeg spist to brødskiver med sånne saltpølse på, eller salami, eller hva man kaller det. Simon skal spille inn en video bak der, en sånn svær mystery box. Jeg har også spilt inn samme video, så våres video kommer nesten samtidig.
Hans kommer litt før min. Så nå skal jeg faktisk gå og dusje, tenkte jeg. Dusje er svettende. Jeg merker jeg er veldig, veldig kald, men det er jo fordi at jeg har trent og svettet, og den svetten prøver skylende kjølende i kroppen. Og så skal jeg gjøre litt regnskap for januar, for det har jeg ikke gjort. Det har vært veldig dårlig i januar. Så derfor velger jeg å takke for meg i dag, og så sier jeg bare tusen takk for at du var med på denne lille videoen. Husk å komme andre videoforslag i kommentarfeltet. Forresten, hvis du har sett helt hit, så trenger jeg at dere svarer på et spørsmål for meg. Og det er, jeg har ikke bestemt meg enda, men det er det at jeg vurderer å lage en video der jeg har funnet en Subway-oppskrift på kjeksen deres, altså Subway-kjeksen sin oppskrift. Skal jeg prøve å lage video på det? Ja eller nei? Jeg tenkte både ja og nei. Nei, jeg har laget mange sånne type kjeks-videoer før. Ja, fordi at, altså jeg har spist Subway-kjeksen en del ganger før og synes den alltid har vært så sinnssykt god. That's why. Så kommenter ned i kommentarfeltet. Da sier jeg bare tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Vi snakker snart igjen. Ha det godt.